pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Og for første gang i høst så vi alle tre programlederne samlet på ett brett. Velkommen, Eva. Takk, takk. Velkommen, Odin. Tusen takk. Dagens episode har vi valgt å kalle OpenAI O1, evolusjon eller revolusjon. For som sikkert mange har fått med seg, har det kommet en ny versjon av språkmodellen til OpenAI, den som brukes i ChatGPT, foreløpig tilgjengelig for de som har betalingsversjonen. Og denne versjonen har vi jo på en måte, vi har ventet lenge på en ny versjon. Vi har håpet kanskje på ChatGPT-5, men det fikk vi ikke. Vi fikk O1. Og vi skal starte med noen raske spørsmål. Eva, dette her en evolusjon eller en revolusjon? Dette vil jeg si en evolusjon. Den første, når vi først oppdaget ChatGPT, det var en revolusjon. Dette en evolusjon. Samme spørsmål til deg, Odin. Evolusjon eller revolusjon? En forsiktig evolusjon. Og jeg vil også si evolusjon. Noe som de som har prøvd den har sett på når de bruker denne nye tjenesten, det at han bruker litt lengre tid enn hva vi vane med, og da står det på skjermen at den tenker. Og tenker jo på en måte noe vi mennesker gjør. Så jeg vil stille spørsmålet til panelet i dag. Odin, kan denne maskinen tenke? Nei, ikke mer enn ChatGPT-4 altså, kan gjøre. Ikke mer enn en språkmodell kan tenke. Altså, det fremdeles en språkmodell, og han vet om sammenhengen mellom ord. Men de har på en måte finslipt en teknikk som mange har brukt manuelt tidligere. Det har de nå automatisert, og så har de samtidig også trent opp modellen til å være flinkere til akkurat den automatiserte prosessen. Eva, tenker den eller tenker den ikke? Nei, den tenker ikke. Og jeg tror at folk blir litt blendet av at disse ordene dukker opp. Nå har vi jo sett det litt gjennom det før når man har laget egne GPT-er. Da står det for eksempel, søker mitt kunnskapsgrunnlag. Nå så står det liksom, tenker, det står, analyserer situasjon, evaluerer muligheter og så videre. Og så ser folk på det og tenker de, wow! Og så opplever nok jeg at det kanskje litt ord, og så gjør det jo noe med det at du slipper på en måte, selv om du venter, så venter du på en måte ikke likevel, da, for du ser at det skjer noen prosesser. Så det en litt sånn avansert sånn der, når du får opp sånn symbol på skjermen hvor du ser at den står og laster inn, for eksempel, da vet du noe skjer. Jeg tror dette mye av den samme greia. Ok, jeg enig med dere at det ikke, overhengig sannsynlig, ikke noe snakk om noe tenking fra ChatGPT sin side. Men Odin, den bruker jo lengre tid. Hva det han bruker den lengre tiden i generering av teksten til? Og kan jeg få lov til å trekke det liksom et hakk tilbake? Eller jeg kan si, det han bruker lengre tid på, at nå har de innebygd i modellen det som heter litt sånn formelt chain of thought. Altså, tenk på ting i rekkefølge. Og det har jo vi gjort tidligere. De fleste av oss som har holdt på med dette har stått med at vi gir han ledetekster i rekkefølge. Med at vi gir han et oppdrag som man på en måte gjør at han skriver litt tekst, og så gir vi han en ny ledetekst der han kommer til å bruke den teksten vi allerede har skrevet, som kontekstualisering av den neste ledeteksten, og så videre, og så videre, og så videre. Og da det jo vi som på en måte ber praterobotene om å tenke i en sånn chain of thought, altså en tankegangsrekke. Bare at det mer mennesker som jo da sånn sett styrer denne tankegangen. Og så blir da svaret fra prateroboten bedre fordi han har mer aktuell tekst i rett kontekst til å skrive det vi trenger han skal skrive sånn til slutt. Det som nå OpenAI har gjort, det at de har trent opp en ny språkmodell. Altså, dette ikke fire ord.
dette er O1, og det er noe nytt. Men det er egentlig bare en slags videre trening av 4O, så den har ikke inkludert noe sånn nytt på internett. Altså, cutoffen er fremdeles oktober 23, men det de har gjort, de har trent den opp med chain of thought utvekslinger. Sånn at denne O1 er flink til å vede hva burde være en del ledetekster som jeg kan lage for å gi meg selv mer tekst å tenke med. Og det som nå skjer når vi sender ledetekst inn til denne nye O1 Preview eller O1 Mini, så er det det at det, i stedet for å bare begynne å svare, så går det innom en ny loop der han selv prøver å generere egne ledetekster for å produsere tekst som aktuell, som man da kan forholde seg til. Så det han ser, hvis han har ChatGPT Pro, når han da står thinking, det at han begynner å lage små overskrifter om hva han tenker på, og så får du et lite sammendrag av det han har tenkt på. Du får ikke se den teksten som blir produsert. Og så ser du at det kan variere hvor mange sånne tenkeprosesser han gjør, og det er det som tar tid. At han i bakgrunnen egentlig allerede jobber med å produsere tekst, og i forhold til den teksten han har produsert, så spør han seg selv nye ledetekster ut ifra hva denne nye språkmodellen trent på, gode ledetekster i forhold til de ledetekstene han allerede har fått trent på. Og så gjør han det, han prøver da å lære av det han, eller han lærer i anførselstegn, han prøver å forholde seg til det han selv skriver, sånn at han unngår å gjøre feil, så han kan kontrollere seg selv og litt sånne algoritmiske ting, og som gjør det at han kan produsere nok så store mengder tekst før han egentlig begynner å svare på det du lurte på. Og da har han store mengder informasjon som gjør at du får et bedre svar. Og det er litt sånn hele ideen til dette. Og jeg kan jo si, dette som jeg har sagt, det ikke noe nytt. Dette har vi gjort manuelt før. Og disse siste til Anthropic, altså Anthropic sin Claude 3.5, Sonnet, den hadde også blitt trent på denne måten. Så Sonnet er også i stand til denne chain of thought, hvis du ber han om det. Men den er ikke så effektiv og så god som O1 Preview er. Og det skal vi ikke stikke under en stol. Altså, O1 gir bedre svar i veldig mange situasjoner enn det 4O gjør, og det for så vidt en Anthropic sin også gjør. Men det er bare en automatisering, en ny algoritme i måten å bruke en språkmodell på, som de har automatisert inn i modellen. Sånn sett så er det jo, da er det derfor jeg kaller det en liten evolusjon. Det er et slags neste naturlig steg i hvordan du bygger en praterobot, mer enn at du har lagt en helt ny fundamental språkmodell, eller en ny type KI, for å si det sånn. Men OpenAI har jo villet reklamere ut med dette som en revolusjon, og nå har vi forslått at det en evolusjon. Men det har også vært en del sånn hype hos mennesker som jeg følger med på sosiale medier og sånn. Jeg har en kollega, professor Stefano Nitschle, på Høgskolen i Østfold. Han professor i kunstig intelligens. Han skrev på Facebook, Dear friends, this is big. Og Morten Gudvin, han har blitt intervjuet av, som professor på Universitetet i Agder i kunstig intelligens. Han har blitt intervjuet både NRK og Aftenposten siste uka. Og han sier, jeg litt langslått. Og så sitter vel jeg kanskje ikke og like lamslått over at det så eksepsjonelt mye bedre enn tidligere. Eva, hva det som på en måte bedre i denne versjonen enn de tidligere vi har hatt? Ja, jeg ikke sikker på om alt egentlig bedre i utgangspunktet. Jeg ble ikke lamslått. Jeg synes det noen ting når jeg har vært inne og testet på litt forskjellig som funker bedre. Men jeg tror det litt sånn som Odin sier, at kanskje vi som har jobbet mye med det, har vært flinke til å lage disse chain of thoughts selv når vi har spurt, så for oss så blir det ikke liksom den revolusjonen. Da blir det mer en sånn liten evolusjon. Men det jeg har sett da, det det at det, for eksempel innenfor matematikk, så fungerer denne bedre enn de foregående versjoner.
Og det ofte på helt enkle ting. Jeg har jo prøvd tidligere, og vi har jo hatt opp i en tidligere episode, der jeg sa, hva, kan du gi meg et eksempel på en uoppstilt ligning? Noe som tidligere påstod var en ligning som ikke lot seg løse. Denne gangen her har den faktisk klart å lage en uoppstilt ligning for meg, og jeg har prøvd på litt mer avanserte utregninger og sånt, og det fungerer ganske bra. Der hvor jeg synes den faktisk fungerer dårligere enn tidligere modeller, er på logikk. Jeg har lagt inn noen logiske oppgaver, så gjør den litt rare ting, og det er kanskje litt en chain of thought, så at den av og til gjør ting litt mer komplisert enn nødvendig, rett og slett, mens menneskelig logikk trømser det hver gang, liksom. Odin, er det noe du vil legge til? Jeg har rykter om at den også skal være veldig mye bedre i programmering. Ja, altså det som vel OpenAI har, altså OpenAI har jo sagt mye forskjellig det. De er jo veldig interessert, for sånn som jeg leser det, har hypet opp og sier at det nå har det skjedd store ting. Det de vel litt sånn formelt har sagt, det at dette er jo en preview, en slags test som de har lyst til å selge det som. Og det de sier at O1 Mini, den er ikke nødvendigvis så veldig mye bedre på liksom alt, men der har de sagt den er bedre til koding, og den er bedre på matematikk. Altså en del sånn logikk, formalisert logikk. Og det har jeg for så vidt ingen grunn til å tvile de på, men han koster, hvis sånn fra mitt perspektiv som en API, så koster den like mye som 4O koster i dag i bruk. Og 4O er ikke verst den heller til en del ting. Så er det jo litt sånn for og imot i forhold til hva du skal bruke det til, og da en slags nytte, effekt og verdi som også kommer inn som et spørsmål. Det som jeg er jo litt som forfølger det du sa, Eva, som om han er bedre eller ikke, han kan være bedre, samtidig siden det er en språkmodell, så kan han rote seg vekk i sin egen chain of thought, selv om de prøver å lage rutiner for å kontrollere at han ikke gjør det også. Og de sier jo han skal være veldig mye sikrere og ikke konfabulere så mye. Og litt sånn, og så er det noen da som selvfølgelig på internett lett viser at det var nok så enkelt å få han til å tutle likevel. Men da gjør han jo på. Men det som jeg har som en slags sånn, jeg savner, for jeg har prøvd å bruke han så mye som jeg kan. Og da ser jeg at det, i de der tenkeboksene, der du bare får se overskrifter og sendt kort, to setningssammendrager kan tenke på, så får du se en del sånne ufrivillig morsomme formuleringer der jeg virkelig skulle likt å lese hva i all videste verden er det egentlig du har skrevet her som du nå har lagt et sammendrag av. For det du har skrevet, det er det som du nå kommer til å bruke til å generere slutteksten min, den som jeg egentlig får se. Og det er en sånn... Så jeg har OpenAI valgt å skjule for oss, som ja. Kanskje kan være litt problematisk. Ja, og dermed så betyr det at det er ikke en transparent prosess lenger om hva han tenker, selv om det i utgangspunktet er det for språkmodellen, for den må jo forbedre all den teksten som ligger bak denne tankegangen nå. Men det holdes da skjult for oss. Og det er jo selvfølgelig en kilde til, eller en utfordring for kildekritikken, fordi at da vet ikke jeg lenger hva som ligger bak tenkingen, selv om det er tilgjengelig, det er bare OpenAI som velger å holde det skjult for meg. Som du sa. Du var inne på et litt viktig punkt der, Odin. Konfabulere bruker du som ord. Jeg er ikke så avansert, så jeg sier hallucinere. Ja. Spørsmål til først Eva og så Odin, samme spørsmål. Føler dere at han lyver mindre? Altså han er mer korrekt i O1 enn i tidligere versjoner? Ja, både og, tenker jeg. Og det er litt det som Odin er inne på, at når AI på en måte genererer på en måte sitt eget kunnskapsgrunnlag da, i bakkant, som den da bruker som kontekst for det vi får ut som tekst, så var det kanskje litt enklere tidligere, fordi da måtte jeg på en måte gjøre den jobben, og lage på en måte det kunnskapsgrunnlaget, gjerne gjennom ledetekster, og jeg spurte om ting, og så kunne jeg korrigere litt på den teksten, fordi både en litt annen retning enn det jeg hadde tenkt da. La oss, som et enkelt eksempel, liksom, når jeg spurte om hvilke, og det var et kompetansebasert samfunnsfag, ikke sant, nede på ungdomstrinnet, mener jeg, eller mellomtrinn, som går på
med liksom hvilke lover og regler man skal følge liksom, i det norske samfunnet for barn, spurte jeg da om. Og da foreslo de plutselig veitrafikkloven og konkluderte med at siden det var forbudt å kjøre på rødt lys, så var det også forbudt å gå på rødt lys, og derfor det å gå på rødt lys kunne føre til at man kom i fengsel. Og det er klart at den kunne jeg korrigere på, så sier jeg at nei, det er ikke sånn det er. Men nå så ser jeg jo ikke, kanskje han legger det i bakkant og tar det som et utgangspunkt for det videre arbeidet i denne chain of thoughts. Og da blir det veldig mye mer feil som jeg har mye mindre kontroll på underveis. Ja, det, og nå skal jeg jo si to ting, altså 4O, som er jo på en måte liksom en slags grunnbasen for O1, er veldig mye bedre enn chat, eller en GPT-4, og veldig mye bedre enn 4O mini, i forhold til å skrive korrekte faktaopplysninger. Altså, bare så det er sagt, altså 4O, i forhold til sånne norske konteksting, er veldig mye bedre på fakta enn de har vært tidligere. De er ikke perfekte, men veldig mye bedre. Og det betyr også at O1 av den grunn vil gjøre mindre sånne faktafeil. Men du risikerer selvfølgelig sånne situasjoner som Eva sier, at du ikke får se hvor han sklir ut, og så blir den utsklirende hengende med i resten. Men det blir mer risikabelt også dette med at han skriver det på en måte som gjør at tonaliteten i teksten kan bli feil. Og alt dette går viktig kontekst og tonalitet er i teksten, så vil du risikere å få at teksten uttrykker seg på en måte som ikke nødvendigvis innholdet er tjent med. Jeg visste ikke hva jeg mener. Altså, det kan være en litt sånn komplisert måte å si det på, men at du kan få en tekst som i sin måte å beskrive ting på, vil beskrive ting feil, selv om det faktamessig er riktig det som står. Altså vektleggingen av hva som er viktig, hvordan han velger å se på ulike ting underveis. Jeg kan bare kommentere da en sånn sammenligning som jeg gjorde, eller jeg ba han da om å jobbe litt med noen teologioppgaver. Jeg ba han om å gjøre en sammenligning av Bultmann og Tillich sine syn på offertanken. Ok, det er litt sånn smalt på et vis innenfor teologien, men det han da gjør er at han tenker i 12 sekunder. Med overskrifter på sammenlignende perspektiver, analyserer pedagogiske teologiske perspektiver, analysering av bidrag og så videre. Og i en av dette, når han skriver da, analyserer Rudolf Bultmann, så skriver han da, jeg ser på Bultmanns tolking av offertanken som en eksistensiell utfordring med Jesu død oppfordrer individet til et personlig valg snarere enn en objektiv forsoning. Hva betyr dette? Og det er det han skriver som sammendraget av det han har skrevet, om analyser av Rudolf Bultmann, som jeg da ikke får se. Men bare det at han skriver denne, hva betyr dette? Det er jo også en sånn, ja, hva kommer det til å gjøre med resten av teksten? Og den kommer ofte med sånne små sånne, dette var underlig, kan det være slik? Og så blir det jo egentlig sånn, hva personlighet er det OpenAI har gitt denne chain of thought algoritmen når han da skal ut i sitt egen språkmodell og hente ting. For det er jo for så viktig å si at O1 er ikke koblet opp til internett. Den bruker bare det som er tilgjengelig av mønstre i sin egen språkmodell. Jeg tenker, Odin, for to episoder siden så snakket vi om hvordan du hadde brukt ChatGPT-4O til å skrive en eksamensoppgave. Og det du kritiserte i denne episoden, det var at du syntes han var veldig dårlig til å diskutere. Ja. Kan det være noe sånt nå da, at han resonerer og går i dybden kanskje er noe grunn til at disse toppforskerne er så begeistret? Har du prøvd å diskutere nå? Ja, altså, det at du får en automatisert chain of thought gjør han jo veldig mye mer interessant på et sånn enkelt plan. Eller på en sånn første tilnærmingsplan. Så selvfølgelig, jeg har jo hatt bedre diskusjoner der han finner mer interessante ting, men han er jo fremdeles hjelpesløs uten tilgang til aktuelt pensum hvis pensumet blir smalt. Og hvis han da får tilgang til pensum, som O1 enda ikke kan gjøre, men du kan jo klippe og lime det litt inn til andre deler av det, så vil han bruke denne chain of thought til å forbedre en god del av tankegangen sin. Så jeg har ikke tenkt å si at O1 Preview er dårligere enn 4O, for det, fra mitt perspektiv, så opplever jeg han som en pratrobot jeg hadde prioritert å bruke
hvis jeg på en måte var ute for å jobbe litt strukturert med stoff, så jeg synes ikke dette dårligere. Men om denne mangedoblingen av prisen som det i utgangspunktet koster, er verdt den effekten den får, tja, jeg har lyst til å ta en liten sammenligning. Altså litt sånn historie i det. Altså GPT-2 var jo en språkmodell som ikke så veldig mange utenom litt sånn særlig interesserte vet noe særlig om. Fordi at den kunne også skrive nyheter og skrive tekst som vi ville oppfatte som menneskelagt tekst, og kunne lure litt folk til dette. Men det var først når OpenAI lagde GPT-3 og kom med GPT-3-5 at de fikk en som faktisk var veldig flink til å skrive menneskespråk og kunne svare på eksamensoppgaver og gi alle i utdanningsstasjonen litt sånn nøye. Og forskjellen mellom GPT-2 og GPT-3 var jo den enorme mengden, eller den enorme størrelsen på selve språkmodellen, hvor mange parametre han fikk lov til å jobbe med i forhold til GPT-2. Så du kan si at det er en evolusjon, men evolusjonen medførte at han ble ufattelig flink til det som heter zero shot. Altså at han trengte ikke å få se eksempler før han kunne svare veldig godt, og folk da opplevde at dette var en dialog med nesten et slags tenkende vesen. Og så kan du si fra 3.5 til 4, så er det også en evolusjon i at modellen vokser. Og det steget som de har gjort nå, er jo for så vidt noe som det finnes forskning på, som er vel 3-4 år gammel, som en vet at hvis en lar språkmodeller tenke med chain of thought, så vil de gi et bedre resultat. Og nå da, så er det jo OpenAI som har på en måte satt dette i et slags kommersielt system, og sier at vi har lagt et produkt som bruker dette. Og om dette steget da fra 4O til O1, som er på en måte 4O med innebygde chain of thought, om det er et like stort sprang som fra for eksempel GPT-2 til GPT-3, som er jo en evolusjon, det samme teknologi, men vi pøser på med en ny del. Vi har endret et premiss og gjort det mye større, som gjør at vi får kanskje en helt annen type språkmodell. Og kanskje denne nye typen språkmodell med chain of thought vil være en form for revolusjon. Men jeg har da bestemt, og det er jo det jeg tror en del av disse som synes det er det, og tenker at de har nå gjort et steg i en retning som ble større enn en kanskje kunne forvente at det var, selv om forskning fra 3-4 år siden sier at dette kommer til å bli viktig. Dere to er jo på en måte kanskje de jeg kjenner som er best å skrive ledetekster. Og dere er jo veldig gode på det som er chain of thought, men Eva, tror du dette kan være et verktøy for de som ikke er så gode til å skrive ledetekster, til å få bedre svar, som ikke har den kompetansen som dere har? Ja, jeg tror nok at den vil hjelpe de som på en måte ikke nødvendigvis følger på en måte en slags sånn logisk rekke når du skal jobbe med litt mer i dybden på et fagstoff da, hvor du ikke selv på en måte spør om mange ting underveis og sier at nå skal du bruke dette videre for å svare på dette eller drøfte disse tingene her. Men jeg holder fortsatt fast ved at noe av det, altså det å skrive gode ledetekster krever at du også har fagkompetanse på området, og du må være i stand til å vurdere det kritisk. Det vil fortsatt være den viktigste kompetansen. Har dere to brukt uttrykket chain of thought mange ganger, og dere har vært delvis inne på å forklare det, men for at vi skal ha det krystallklart for oss som ikke helt inne i terminologien, er det en av dere som vil prøve dere på å forklare oss hva chain of thought er? Det er jo litt sånn som en jobber med ellers også, ikke sant, i forhold til problemløsning. Altså det er jo liksom hvilke spørsmål er det du stiller videre for å på en måte nærme deg et svar når du jobber med problemløsning. Og hvis vi tar et veldig sånn enkelt eksempel, altså sier vi, jeg ønsker å løse dette problemet. Så begynner man da å si sånn, ja, hva er det vi allerede vet? Hvilke ting vet vi om dette problemet?
Og så samler man på en måte den informasjonen, så begynner man å spørre sånn, hvilke alternativer har vi? Hvilke muligheter finnes? Og så gjør man videre en sånn test på hvilke av disse mulighetene vil sannsynligvis gi det beste resultatet til slutt. Og det er på en måte sånn man ofte sitter og arbeider med stoffet ellers, mens her er det på en måte satt litt mer i system, men det her også at jeg liker jo å kanskje kunne variere litt grann hva jeg er på jakt etter utifra hvilken problemstilling jeg holder på med, men her blir jeg nok litt mer sånn å låse inn i en slags fast rekke av logiske punkter i prosessen, og det her jeg også tror det at når jeg legger inn type logikkoppgaver, så får det et problem, fordi at det skal følge på en måte prosessen da, selv om den da viser seg å være kontraproduktiv i enkelte tilfeller. Jeg kan jo nevne et sånt praktisk eksempel. Du kan jo til en språkmodell skrive som litterær ting, sett Harry Potter og Frodo inn i Joseph Campbell's The Hero's Journey rammeverk. Altså, da har du gitt han en sånn litt sånn konkret oppgave. Hvis du bare skriver det til ChatGPT, så vil han gjøre det. Og så vil du få et resultat, og resultatet vil være ok. Men du kan bryte det opp til en sånn chain of thought, og da ville jeg gjort at jeg først beskriver karakteren Harry Potter. Så vil jeg skrive, beskriver karakteren Frodo. Så vil jeg stille spørsmålet, finner de forløsning til slutt? Og da vil han jo ha både tekster om Frodo og Harry Potter, og han vil skrive da både om de to, og om de finner forløsning til slutt innenfor det på en måte sitt narrative felt. Så vil jeg skrive, gi en oversikt over rammeverket til Joseph Campbell's The Hero's Journey, og da vil jeg få en oversikt over det rammeverket, og så skriver jeg til slutt, sett Harry Potter og Frodo inn i rammeverket til Campbell. Og det svaret du får da, er et mye bedre svar enn bare denne ene prompten, sånn, eller ledeteksten du kunne gitt helt til starten. Og det som jo O1 egentlig gjør nå, det er at hvis du nå bare skriver, sett Harry Potter og Frodo inn i rammeverket til Joseph Campbell's The Hero's Journey, så vil den gjøre nettopp det som jeg nå har fortalt, den vil bryte opp. Ok, da må jeg finne ut noe om Frodo, da må jeg finne noe om Harry Potter, da må jeg finne ut noe om hva som skjedde med de fortellingen. Jeg må finne ut hva er Joseph Campbell sitt rammeverk, og så vil han svare på spørsmålet. Altså han vil gi seg selv den konteksten, og det er en sånn klassisk chain of thought. Og så er det sånn for så vidt som du Eva sier, hvis du gjør dette manuelt selv, så vil du på en måte se om det han skriver, for hver gang vi gir vår egen ledetekst, om det var det jeg på en måte tenkte han skulle skrive, fordi at jeg kjenner jo både karakterene og historiene, jeg kjenner Joseph Campbell sitt rammeverk og litt sånne ting, så jeg vet hva han burde skrive. Og da kan jo jeg se underveis om han gjør feil. Nå i O1 har jeg ingen idé om hva han finner og hvordan han skriver disse tingene. Og dermed så står jeg også litt på en måte mer usikker i om sluttresultatet vil være det sluttresultatet jeg tenkte at han burde få. Men på alle praktiske hensyn så vil O1 gi et bedre svar enn 4O hvis du bare gir han denne ene ledeteksten, nettopp fordi O1 vil bryte deg opp selv. Ok, når vi er... Ja, jeg vil bare også si det at jeg ser jo det her at den er jo god på et par andre ting. Jeg har prøvd å lage, lagt ut for mye ulike teorier om tema for eksempel. Og vet noe om å finne likhet, altså organisere stoffet, sette sammen det best og det best. Så jeg har jo fått plutselig noen helt nye modeller for ting, som på en måte integrerer i seg flere andre modeller. Og jeg får en argumentasjon som sier noe om hvorfor dette er viktig, og jeg har også spurt om hvordan du kan implementere det og så videre. Og det funker ganske greit på. Men det jeg ser i en del andre sammenhenger med hvordan jeg ønsker å få outputten min, så vil jeg jo ofte ha sammenligninger av ting, for eksempel, og da får jeg litt lite tekst ut i O1, og må be den om å for eksempel sette opp en tabell for meg for å vise likheter og forskjeller, for eksempel sånne type ting, så jeg må spørre den en god del til for at jeg skal dra nytte av det, men jeg bruker jo
primært språkmodellene til å organisere store mengder innhold om å få det på en måte presentert. Det er ikke så mye at jeg nødvendigvis lurer på hvorfor noe er slik eller hvorfor noe er sånn, men mer for å organisere store mengder data. Men dere, vi skal gå snart inn for landing. Jeg vil diskutere litt bærekraft til slutt, ja, i forhold til dette her, fordi at litt sånn ironisk, forrige uke når man slapp versjonen O1, det var jo at Sam Altman, han måtte møte for det den amerikanske regjeringsapparatet og forsvare de fremtidige økende energibehovene som kunstig intelligens gjør på i forhold til energibehovet i USA. Og samtidig, omtrent akkurat samtidig, så går OpenAI ut med pressekonferanse der de forteller hvor mye ekstra strøm den nye versjonen bruker. Hva tenker dere om det? Altså, sånne spørsmål blir jo alltid litt sånn vanskelig. Altså, mediestrategien til OpenAI, det er vanskelig å mene noe sånn konkret om aten, og selvfølgelig. Det er jo veldig strategisk i et øyeblikk der det på en måte blir et spørsmål om hvor mye strøm denne typen teknologi tar, og komme og hype opp at vår nye modell er superintelligent og blir lovord fra alle i øst og i vest, og som jo da betyr på en måte i praksis at da har vi et veldig godt argument for at det er litt ok med å bruke mye strøm på dette også. Så det tenker jeg ligger kanskje litt sånn mediestrategi. Dette med strømforbruk og KI og litt sånn fremover, det er jo en sånn vanskelig avveining, fordi selvfølgelig det å skrive brev og oppsummere referater er kanskje ikke det som er det mest lønnsomme for samfunnet at vi bruker strøm på. Men KI kan jo bli brukt til andre ting som kan være mer samfunnsvennlig i den forstand, og kanskje mer lettere å forsvare enn det å lage bilder og oppsummere tekster. Men det blir liksom en litt sånn vanskelig diskusjon. Men jeg tenker at det er jo ikke helt uten grunn at OpenAI nå vil hype opp dette. Jeg tror også at OpenAI har en utfordring med at de har stor konkurranse nå, både fra Google, Anthropic og Meta, i forhold til at dette er en evolusjon. Altså, som jeg nevnte, Claude 3.5 Sonnet hadde denne funksjonen med Chain of Thought innebygd i den siste modellen deres. Ikke så avansert som OpenAI nå har gjort, men det er jo bare tidsspørsmål før alle de andre kommer ramlende. Og det så vi jo forrige gang også, med når OpenAI slapp 4, ChatGPT-4, så gikk det noen måneder, og så kommer alle de andre etter, med ting som egentlig også er bedre enn det OpenAI gjorde. Så her er vi jo inne i en sånn konkurranse, og OpenAI har selvfølgelig behov for å si at det med er best, og vi har gjort noe helt fantastisk nå, som da kan forsvare en del utgifter som de unektelig har. For det blir jo et underskudd på strøm, sånn som vi er veldig opptatt av i Norge om dagen, og USA, disse store amerikanske selskapene, har vel funnet en løsning i sånn scene. De putter jo disse nye store datasenterne sine til utlandet, sånn som det kjempemessige Google skal bygge i Skien. Så de bruker på en måte strømmen i andre land enn sitt eget, da. Men vi ser jo at i Norge også at det blir manko på strøm når det kommer sånne gigantsentere som skal drive disse superdatamaskinene. Jo, men så kan du spørre, er det bedre da å regulere krypto enn å regulere KI? Altså, det blir jo store spørsmål. Jeg tenker jo det at jeg har et litt mer sånn historisk perspektiv på det, og jeg tenker det at all utvikling som vi har sett gjennom historien har hatt en nytteeffekt, og den har også hatt noen konsekvenser. En kost på ulike måter, ikke sant? Når vi fikk damplokomotivet, så var det stor nytte, eller dampmaskinen da, mens forurensning og forbruk av ressurser økte på andre siden. Men jeg tror det er at vi vil jo se en utvikling her på at man får utnyttet energien på bedre måter. Dette kan kanskje føre til at vi får nye energiformer, det kan føre til mange andre, sånn som du sier, og det er en samfunnsnyttig formål. Og da tenker jeg det at, jeg er litt enig med deg, krypto, kanskje ikke verdt å bruke så mye strøm på, KI,
tror jeg har et helt annet potensial for å gi noe også tilbake til samfunnet og spare kanskje andre steder. Jeg føler at det blir en litt sånn rar diskusjon, fordi utvikling trenger vi å ha, og da blir det litt sånn tilbake igjen til den diskusjonen som man har hatt om elbiler, ikke sant? Er de faktisk mer bærekraftige enn fossilbiler, for eksempel, når man begynner å ta alle parametrene i bruk, og ikke bare det ene at elbiler går på strøm og ikke noe utslipp, det er utsending til fossilbiler, men samtidig så ligger det så mange andre parametre tilgjengelig, som kanskje ikke blir puttet inn i liksom helhetsbildet da, man fokuserer bare på den ene faktoren. Jeg er litt fristet til å gå i helt andre enden, for nå sa jo du for så vidt, Magnus, at vi er liksom i denne store enden, med masse strøm og enda større modeller enn noen ganger eksistert, og de bruker enda mer energi enn de noen ganger har gjort. I denne utviklingen, og på en måte utviklingen av KI som teknologi, så må vi ikke glemme at det foregår en utvikling i egentlig den andre retningen også. For Sara, når nå rett før O1 kom, så har jo for så vidt jeg skrevet om at jo, det finnes en KI, en språkmodell, som du kan kjøre i nettleseren din, som man laster ned fra internett, og så blir han ikke kjørt på et datacenter. Det er nettleseren din på datamaskinen som du sitter på, den bærbare eller kontormaskinen, som kjører språkmodellen i nettleseren. Og dermed så kjører du din helt lokale språkmodell på dette. Det er en fil på 2 GB som blir lastet ned og kjørt i maskinen. Og den sender jo ingenting noe sted, så den er jo helt trygg. Og du kan jo hive all den teksten du vil på den. Selvfølgelig ser ikke den like intelligent som O1, men kanskje han er god nok til det du har bruk for. Og så siden de er såpass små, så er de jo stort sett bare gode på engelsk og norsk, må vi se langt etter. Men da er det jo mer en sånn, kanskje vi burde trent noen sånne små på norsk. Og den typen energibruk er jo på en måte sånn, ja, du sitter jo og bruker den vanlige bærbare datamaskinen din til dette da. Og det er liksom å tenke at det foregår jo en utvikling i den retningen også, at kanskje de lokale installasjonene av KI er også en retning som man på en måte ikke må glemme, og ikke la seg bare blende av disse superutgavene i anførselstegn, som på en måte en prøver å flashe og hype opp. Selv om den utviklingen er også nødvendig for å da klare å få teknologien utbrett og optimalisert nok til at du også kan lage denne bitte lille utgaven som kan brukes på en helt vanlig bærbar PC. Da lurer jeg på til slutt om det er noen som har noen punkter som de ikke har fått belyst ennå, eller om en av dere vil prøve dere på en oppsummering når vi går inn for landing av denne episoden. Ja, nei, ikke en oppsummering, men mer en betraktning tilbake og tenke hvor raskt utviklingen skjer. For jeg kom plutselig til å tenke på den dagen jeg fikk 1 gigabyte lagringsplass på jobb-PC-en min. Og da tenkte vi det at det kommer jeg aldri til å få brukt opp til hvor vi er i dag, så at dette skjer raskt og fort og har både nytteverdier og konsekvenser, det har det, men jeg tror ikke vi klarer å stoppe den. Men oppsummeringen for noen andre da. Odin, jeg gir siste ordet til deg. Oppsummeringen ser også på dette. Dette er for så vidt en sånn neste naturlig steg i utviklingen av en teknologi. Og det er ikke en revolusjon, dette er ikke en ny type KI. Dette er en videre utvikling av språkmodeller og hvor språkmodellroboter i praksis fungerer. Da sier vi takk for i dag. Hør oss neste gang.